Kristine, hva er det som har skjedd her i dag? Vi ser at det har vært en NRK-bil på utsida. Ja, i dag har det skjedd litt. Jeg går inn på landslaget igjen, men fortsetter akkurat det samme opplegget som jeg har gjort her på Konnerud. Så jeg og laget fortsetter akkurat som samme, og ja, det blir Konnerud som blir stedet, men man bidrar litt på landslaget på markedsiden. Er det noen forandring for på en måte, treninga sin del eller det sportslige? Nei, ingenting forandring, bortsett fra at man er en del av landslaget og samarbeider med de samtidig. Ja. Er det snakk om å være på samlinger med landslaget og sånne ting, eller er det avklart? Nei, mine samlinger og treninger gås her, så veldig fornøyd med det. Og vi fortsetter å ha Konnerud i hjertet og bryst, holdt jeg på å si. Ja. Det er også et dumme spørsmål. Hva føler du nå når du skal gå, gå for landslaget, da, å være en del av Norge? Nei, det blir fint. Jeg er jo veldig norsk, og samtidig veldig Konnerud, så jeg tenker det blir bra. Så må vi gjøre det på en bra måte, og så tror jeg det blir veldig fint. Ja. Det har roet seg litt inn på klubbhuslaget. Kristine har fortalt at du skal på landslaget. Ja. Hva har dette å si for dere? Det er veldig morsomt at man har klart å komme til en vinn-vinn, da. Der Skiforbundet vinner på at Kristine blir en del av landslaget, og Kristine får fortsette å kjøre det sportslige opplegget sitt akkurat som før, som har vært veldig viktig for henne hele tiden. Så for oss på Konnerud, og for Kristine og for meg her, så blir jo det her egentlig akkurat som før. Vi kommer til å fortsette å gjøre all trening her hjemme og trene på samme måte som tidligere, og alle kommer til å fortsette å se Kristine like mye i skiløypa her som før. Og så blir man jo en del av et landslagssystem, spesielt da på markedssida, så Kristine er jo da til salgs for Norges Skiforbund, og hun kan være med og bidra til at det kommer penger inn i Skiforbundets system, som er med og finansierer konkurranseopplegg og smøreopplegg, og er med og finansierer fellesskapet Norsk Langrenn på den måten. Så når man kom dit, at man fikk muligheten til å kjøre sitt eget sportslige opplegg, så var det veldig fint å kunne gå inn i landslag og da bidra til fellesskapet gjennom den markedsverdien hun har fått seg da, som en veldig dyktig og fremtredende skiløper. Hva er fordelen med å være på landslaget? Den store fordelen med å være en del av et landslag er jo at du får tilgang på et ressursmiljø der du kan få sparring rundt mange ting, hvis du ønsker deg det. Alt fra sparring med folk i Olympiatoppen til landslagstrenere, til folk som er flinke på andre ting som er viktig. Og så har du jo oppfølging på ski og utstyr, og hjelp med ski og utstyr, som er en viktig del av det. Så å være på landslaget er åpenbart noen fine fordeler. Og vi blir jo også en del av en landslagstropp med noen veldig fine jenter, da, som skal jo reise rundt på verdenscup gjennom en hel vinter og være veldig mye sammen, ute og konkurrere sammen. Og det man får ut av å føle at man er en del av en sånn gruppe også, er jo en positiv ting ved å være på et sånt lag. Og alle de tingene her har man jo sagt nei til før, fordi da har man ikke følt at man får gjort det man må gjøre på treninga. Og treninga har hele tiden vært det viktigste, den der følelsen av å gjøre det som passer for seg selv. Og nå er det åpnet for det, og da er det kult å lande her. Gir en ro? Å vite at man er på landslag og slipper å bevise noe for å få lov til å gå VM. Kanskje har fått lov uansett, da. Det regner jo med. Jeg tror hun må jo liksom kvalifisere seg sånn uansett der, så det, jeg tror ikke det er noen forskjell på det. Men det gir en ro på den måten at man er en del av norsk langrenn på en fin måte inn i en VM-sesong. Mm. Man er både trygt forankret i klubben sin og i det opplegget man føler fungerer veldig godt for seg selv. Og man bidrar inn i det store fellesskapet med å være med å løfte sjansene til Norge for å vinne til vinteren. Jeg tror det er en vinn-vinn da, og en moderne løsning å tenke landslagsvirksomhet på, som ikke er så ulik. Altså det, du ser jo det her i andre idretter. Altså, Narve Nordås og Jakob Ingebrigtsen, de er jo på friidrettslandslag, begge to dem, men de trener jo ikke den samme treningsgruppa eller under den samme treneren i det daglige av den grunn. Og på den måten så ser man jo kanskje at langrenn beveger seg i en retning av en annen tilnærming til en landslagsmodell, da. At gode lag og samarbeid mellom utøvere, det må du ikke inn på et landslag for å ha. Det kan du også ha i den treningsgruppa du er i, der du er. Og Kristine har jo på en måte sitt fellesskap her i Konnerud-gruppa.
sånn som Astrid Slind har i Team Aker Dæhlie, eller Karsten Warholm har i sin treningsgruppe under Alnes. Og kanskje det er fremtidens måte å tenke litt sånn landslagsmodell på. Så jeg synes det er veldig sånn, det er kanskje et gjennombrudd da, for hvordan man kan tilrettelegge for individuelle utøvere også i langrenn, der du er en del av et system, men samtidig får lov til å gjøre det du tror 100% på selv i treningsarbeidet. Så er det jo laget så fin, Lund, da. Det har vært snakk om, du er vår mann, og jeg skjønner at du fortsatt skal være vår mann, men det har vært snakk om landslagstrenerjobber, og det har vært mye greier. Hva skjer med deg da, fremover? Jeg blir Konrad-trener. Jeg har ståltro på at vi kan få til veldig kule ting med den utøvergruppa, den klubben vi er her oppe. Synes vi er på en veldig spennende reise. Og jeg er gær nok da, til å tro at vi her oppe på Konrad kan bli verdens beste skiklubb hvis flere av oss vil det samme og er villige til å legge ned det som skal til. Så jeg kommer på jobb fra starten av mai, klar for å bygge Konrad-miljøet videre, og jeg er kjempeglad for at Kristine helt uforandret kommer til å fortsette å være en del av det, selv om hun nå også representerer det overordnet store landslagssystemet. Er det sånn at du skal dele noe kompetanse med landslag? Vi får snakke sammen, tenker jeg. Altså, jeg tenker jo på mange måter at de er veldig dyktige og dyktige folk som det er spennende å lære mye av, ja da, først og fremst. Og så er alle velkomne på klubbhuset til Konrad hvis de har lyst til å skravle litt med oss.